Ok, så nå skal vi snart begynne å gjøre oss ferdig med oppgaven her. Og i den deloppgaven som vi starter på nå, så blir vi bedt om å finne toppunkter og bunnpunkter ved regning. Og i tillegg så skal vi begynne å skissere grafen på en sånn her graf. Og det første vi gjør, det er selvfølgelig å finne toppunkter og bunnpunkter. Og for å gjøre det ved regning, så setter vi rett og slett den deriverte av funksjonen lik null. Så vi setter her lik null. Så f derivert av x er lik null. Det blir da x i andre minus 9 delt på 2x i andre er lik null. Og en brøk er ganske greit. Den er null så lenge telleren er lik null. Og det gjør vi ved å faktorisere telleren. Det gjorde vi i forrige oppgave. Vi brukte tredje kvadratsetning og fant ut at det kan skrives som x minus 3, x pluss 3. Og så skal vi sette det lik null. Og grunnen til at vi ikke har med nevneren, det er rett og slett fordi at hvis nevneren er null, så får du jo et eller annet over null, og det skal du uansett ikke ha. Så det vi er ute etter, det er å sørge for at telleren er lik null. Og det har vi her. Og her har vi et produkt av to faktorer. Og vi kan jo produktregelen som sier at hvis et produkt er lik null, så betyr det at en eller flere av faktorene er lik null. Så her kan vi skrive det som enten så er x minus 3 lik null, eller så er x pluss 3 lik null. Og det løser vi ganske raskt. X er lik 3, eller x er lik minus 3. Så der har vi x-komponenten til ekstremalpunktene som vi er ute etter. Da må vi begynne å finne y-komponenten. For vi vet jo at et punkt det består jo av en x-komponent og en y-komponent. Nå vet vi x-komponentene til begge. Og siden det grafsystemet her kommer til å være slik at y er lik f av x, så kan vi skriv begge de to verdiene her som 3 f av 3. For da vet vi at vi finner y-verdien på grafen til det punktet der x er lik 3. Og det andre blir x er lik minus 3. Så da får vi minus 3 f av minus 3. Så da skal vi begynne å finne f av 3. Og da må vi bruke den opprinnelige funksjonen, som er x i andre pluss 9 delt på 2x. Så da blir det 3 i andre pluss 9 delt på 2 ganger 3. Da har vi altså bare byttet ut x i den opprinnelige funksjonen med 3. Og så kan vi skrive opp det samme her for minus 3. Da får vi minus 3 i andre pluss 9 delt på 2 ganger minus 3. Her har vi 9 pluss 9, som blir 18, delt på 2 ganger 3, som er 6. 18 delt på 6, det er 3. Og her har vi minus 3 i andre, som også er 9. Da har vi 18 på toppen her også, delt på 2 ganger minus 3, som blir minus 6. Og det er jo minus 3. Så i et lite sammentreff så har vi at x-verdien og y-verdien i begge de punktene her er det samme. Så punktet til det ene ekstremalpunktet er 3, 3. Og i det andre punktet er det minus 3, minus 3. Så da kan vi finne de punktene på grafen. Så det ene punktet var 3, 3. Finner vi origo, 3 til høyre og 3 opp. Da har vi et punkt der. Kan vi ta det i gult, jeg tror det kommer til å vises litt bedre. Sånn. Og det andre var minus 3, minus 3. Så da finner vi origo. Går vi 3 til venstre og 3 ned. Så her har vi ekstremalpunktene våre. Og så kan vi begynne å skissere asymptotene våre, og dem har jeg skrevet ned her. Bare sånn at vi husker det. Vertikal asymptote ved x er lik 0. Og x er lik 0, den går jo langs y-aksen. Det vises kanskje ikke så veldig godt det jeg gjør akkurat nå. Men jeg tegner en prikkelinje som skal være den vertikale asymptoten for x er lik 0.
Og den andre asymptoten, det var skrå, og den gis jo på formelen som er rett linje. Altså y er lik ax pluss b. Noen bruker kanskje mx pluss b. Det spiller egentlig ingen rolle. I hvert fall så har vi at stigningen til den grafen, den vil være en halv. Altså for hvert punkt vi går til høyre, så skal vi gå opp med en halv. Og b-en er 0, det vil si at den krysser y-aksen i punktet der y er lik 0. Og det er jo origo. Så da kan vi skissere den. Kan gjøre det også med gult, jeg tror det vises bedre. Så da går vi 1 til høyre og en halv opp. Eventuelt så kan vi gå 2 til høyre og 1 opp. Det vil være akkurat det samme. Så kan vi begynne å skissere den linja her. Så her har vi den skrå asymptoten vår. Vi gjør det samme i motsatt retning. Sånn. Der har vi den skrå asymptoten. Og de asymptotene her, det er altså linja som grafen vil nærme seg, men aldri riktig treff. Og så kan vi egentlig bare begynne å skissere grafen. Hvis det ikke allerede er veldig åpenbart hvordan den kommer til å se ut, så kan du prøve å derivere litt på siden av de her to punktene, og finne ut om grafen stiger før, eller om den stiger etter, og så videre. Og det gjør du ganske enkelt ved å prøve å derivere. Du deriverer funksjonen, det har vi allerede gjort, men så setter du inn en x-verdi som står litt ved siden av et av de punktene her. Og på den måten så finner du ut om det er et toppunkt eller et bunnpunkt. Og det du vil finne da, er jo at hvis vi for eksempel tester f-derivert av 4, så vil vi få 4 i andre minus 9, delt på 2 ganger 4 opphøyd i andre. Så da får vi 16 minus 9, det blir 7, delt på 2 ganger 4 i andre, 2, ja, 4 i andre det er 16, 2 ganger 16 det er 32. Og da vet du at her er jo den deriverte positiv, så da vet du at når du har en x-verdi ved 4, så stiger grafen i det punktet. Det vil si at den går opp etter det punktet her, og dermed så har du jo funnet ut at det er et bunnpunkt. Og kanskje litt dårlig eksempel, beklager hvis det var det. Men i hvert fall så har vi funnet ut at dette er et bunnpunkt. Og da skjønner vi at grafen kommer ned for å møte det punktet, og så går den opp etterpå. Akkurat i linjen der var litt feil. I hvert fall så kommer den ned ganske nært langs x er lik 0, som er asymptoten vår. Og så vil den begynne å kurve seg inn mot det punktet. Bunnpunktet. Nå ble det ikke noe bunnpunkt lenger, for nå tegner jeg grafen litt under punktet. Så grafen kommer ned, og det punktet skal altså være det laveste punktet på denne siden av y-aksen i hvert fall. Og så vil den gå opp, og så vil den begynne å nærme seg den skrå asymptoten. Men husk at den skal aldri treffe asymptoten. Og så vil den gjøre det samme speilvendt her, den vil komme nedfra og gå opp langs y-aksen, og så vil den treffe et toppunkt her, og etter det så vil den innrette seg mot den skrå asymptoten. Jeg er litt uerfaren på å tegne sånne grafer for hånd. Det er vel, ja, jeg tipper de fleste forstår det. Men uansett, det som kan virke litt snedig her, er at du har funnet ut at bunnpunktet ligger faktisk ovenfor toppunktet. Her er et toppunkt, og her er det et bunnpunkt. Og det kalles derfor lokale toppunkter og bunnpunkter. Fordi det finnes punkter på grafen som er høyere, men det er fremdeles ekstremalpunkter i sin egen rett. Så nå tror jeg vi har gjort det oppgaven ber oss om. Vi har skissert grafen med tilhørende asymptoter, og vi har funnet ekstremalpunktene ved regning, og funnet ut at det her, det var faktisk ikke et bunnpunkt. Skriv bunn. Kjenner jeg litt dårlig til å skrive om. Bunn. Og det her, det var et toppunkt. Og det fant vi ut fordi vi ser på grafen, og vi fant ut at det her var faktisk et bunnpunkt. Fordi når x er lik 4, så steg grafen.
Det vil si at den går opp etter det punktet, og da skjønner vi jo med en gang at det er faktisk et bunnpunkt. Så da har vi løst den oppgaven.